Ok, sånn der. Da skulle du få satt av beina dine opp i hele fotbanen. Ja. Nå er vi på en helt ny fotklinikk i 2427-bygget i Haugesund. Ja, Vibeke, jeg gratulerer med ny klinikk forresten. Tusen takk. Hva er du i ferd med å gjøre her nå med denne flotte kunden? Du, hun skal ha seg en deilig fotbehandling, hun. Så nå begynner vi med et fotbad med peeling, bare for å fjerne død hudceller og mykegjøre huden. Før vi skal ta og eventuelt beskjære litt harde hud, rense og klippe negler, og så skal vi avslutte med en deilig fotmassasje for å løse opp litt spenninger i fot og legg. Dette hørtes jo meget behagelig ut, Solveig. Det er fantastisk. Jeg anbefales på det varmeste. Dette må vi gjøre minst en gang i måneden. Ja, du går ikke for å reparere, altså. Du bare vil... Velvære. Ja. Det er velvære, men det er jo veldig nyttig, og selvfølgelig er det det. Så slipper jeg jo å gjøre det selv. Det er jo nydelig å få gjort klart sommerføttene sine. Det er jo snart sandaltid, det så jeg må det. Jo være presentabel. Ja. Så går jeg jo til en fagmann, så da er det jo en fagmann. Ja. Akkurat sommerkroppen etter når det er sommerføttene. Ja, det er like viktig med beina. Beina bør oss jo. Og de må se fine ut. Helt klart. Mm-hmm. Er det noe som reagerer på at du sa fagmann? Det er kvinnedagen i dag. Nei. Nei, det er bare skoja med deg. Man tar med oss å fjerne litt harde hud. Det kan være litt greit, for blir det for mye av det, så kan det fort komme sprikker i det, og det kan jo være veldig smertefullt, og så er det en inngangsport til å kunne få infeksjonen. Det vil du ikke ha noe av. Ja, er du plagt med det, eller er det igjen at du gjør det for å forebygge? Det er for å forebygge først og fremst, men i løpet av vinteren så får du alltid litt harde hud under hele og sånn, for det har jo med type sko du går i også. Det er tettere sko og sånn. Sånn, så i mars-april, da begynner jo jeg ofte å gå mye barbeint. Så det er barbeint-sesongen du gjør det klar for nå, altså? Det er barbeint-sesongen. Mm. Det er nesten sånn at du får en størrelse mindre i sko. Ja. Sånn føles det. Føles du har nye bein. Å, det er herlig. Det føles som om man går på skyer etterpå. Solveig, folk er flinke å gå til frisør og negler, design og all slags, men føttene tenker de ikke like mye på. Merkelig nok så er det det siste vi tenker på, og de ber oss jo. Vi bruker alle mulige penger på negledesign og hårdesign og hudet og bryn og gudene vet hva vi kvinnfolk finner på. Men beina, de gjemmer vi nede i en sko. Ja, det virker jo å være overflod av frisørsalonger og sånt rundt omkring. Er det derfor det er litt få fotterapeuter? Det er ikke så mange av dere. Nei, det var det. Nei, altså, det trengs flere, i hvert fall på landsbasis. Og føttene, altså, de får jo alt for litt oppmerksomhet i forhold til jobben de gjør. Hallo, Ingeborg! Hei! Hei, dere får være med meg, vet du! Okay. Hei! Hei! Stikk på, stikk på! Takk skal du ha! Jeg er så kjekt, altså! Der kommer Ingeborg, vet du. Er du spent nå? Er det første gang du er hos fotterapeut? Ja. Hvor spennende blir det? Jeg vet ikke. Hva er det du skal gjøre der, vet du det? At de skal gjøre huden min bedre. Huden skal bli bedre, ja. Ja, er det noe du har tenkt på lenge, at du skal få teste dette med fotterapeut? Nei, men jeg tenkte på det i vinterferien, at etter en vinterferie i veldig trange slalomsko, så var det greit å få behandlet dem litt. Å, se huda. Har du hatt flotte rosa nedlagt med glitter på hodet, da? Ja. Den var flott. Er dette den yngste pasienten du har hatt? 20 år? Det er det, altså. Ja, så det, men det er jo så viktig å ta vare på barneføttene. De er masse ute og leke. Det er viktig å passe på hva sko de går i. Måten neglene blir klippet på, at de ikke får vondt. Og nå hører jeg jo at hun Ingeborg her, hun spiller fotball også. Og det er jo et stort problem for spesielt fotballspillere, men idrettsutøvere generelt, med at de kan få inngrodde negler som følger for trange sko. Ja, er de litt trange, de fotballskoene dine? Jipp, de er for små. Hva klubb er det du spiller for? Haugar. Akkurat, ja. Så nå skal det bli deilig til å massere disse fotballbeina dine litt. Ja. Det er jo ikke et triks, ja. Å, nei, kan du knipse med tjerna? Så stilig! Det er det ikke alle kundene som kan. Nei, det var kjempetøft, ha? Hva skal du gjøre først her nå? Du vet ikke, nå skal vi begynne med... Altså, hun er jo fotballspiller her, sant? Og da kan det fort bli et problem med inngrodde negler. Så vi skal jo ta og rense godt opp og klippe til. Sånn, Ingeborg, så må klippe neglene dine. Er det sånn en tang mamma bruker også, eller? Nei. Nei? Mamma bruker ikke en type tang. Gjør ikke den, nei? Nei, det er mamma.
Utover tåklipping og fjerne død hud og sånt, hva er det du driver med, Lars? Jeg behandler ulike fotlidelser, altså i hud og negl. Alt fra hudsopp, neglesopp, vorter, torner. Og så er det jo den inngrodde negler da, som går igjen hos veldig mange. Nå skal vi ta oss og slipe litt opp og negler det. Kiler han. Jeg kan kille litt, du kan prøve deg helt forsiktig først. Kan du kjenne helt forsiktig? Nå er det så tannleggende etter, nesten. Ja. Går det bra med deg? Kittler det? Ja. Ja.